Stemning på en ishockeybane ikke et sete kunne være tørt i OL-amfin. Allerede etter fem minutter sto jubelen i taket. Petter Salsten setter inn 1-0 for Storhamar. Bare fire minutter etterpå svarte VIF gjennom samarbeid mellom Stig Johansen og Marius Ratt. 1-1. I et fyrverkeri av en periode bød begge lagene på noe av det beste som gjøres i norsk ishockey for tida. Tett, intenst og raskt. Men også på feil. Som Tom Erik Olsen her utnytter for Storhamar og gir 2-1. 3-1 kommer også kjapt. Her ved et overraskende skudd fra Ole Eskil Dahlstrøm. Dermed måtte Vålerenga jage og presse, og det gjorde de godt i andre periode. Betalingen kom raskt. Pasning Tom Johansen, skåring Erik Tveten. Første utvisning i kampen kom fire minutter ut i andre periode. Fordel Storhamar, som utnytter muligheten på denne måten. Ole Eskil Dahlstrøm 4-2. 5400 tilskuere. Storhamar misset også en straffe før VIF satte i gang en kjempeoffensiv. Redusering Vegard Barli, før Marius Ratt utligner i en kamp som Vålerenga altså måtte vinne. De var også nære på å klare det, hadde Storhamar under et enormt press. Men i spilleforlengelsen skjer dette. Erik Kristiansen lykkes med en spesial. Her berger han finaleplassen for Storhamar etter to seire over Vålerenga i semifinalen i en forrykende sluttspillskamp.